klart. Løper det gå. Så på en god mann. Du husker på en stang, her er myk også, i forhold til det. Det er nok ikke sånn her, som svart. Ja, kom her! Ja. Hva er det her? Da tror jeg han var på bonde igjen. Takk skyld, Lars. Jeg tror sporene har klikket. Ja. Han... Hva lå etter? Han har noe på å klite inn. Hvis han legger alt ytterst. Det skal være litt action. Vi skal jo få testa disse snellene mitt. Er det greit at jeg tar den ordentlig? Ja. Så snill er jeg, tror hele pinnen er sånn.